Hei, jeg heter Morten Krogvold, fotograf og stiller på Galleri Sølvberget på Kulturhuset I Stavanger. Og her det en slags retrospektiv med utgangspunkt I denne Requiem-serien, serien jeg holder på med. Det også portretter, det bilder fra Roma og et tverrsnitt av min produksjon. Veldig vakkert hengt opp av det gjengen som jobber her. Så jeg håper at denne utstillingen gir en opplevelse. Og den jo melankolsk. Det jo kunsten, og I hvert fall jeg. Og dette håndverk eksponert på film, ikke digitalt. Så velkommen.